Velkommen til Forskningsdagene 2020 og NTNU i Gjøvik. Årets overordnede tema under Forskningsdagene er den fantastiske hjernen. Det passer derfor veldig bra at det siste lunsjforedraget vårt har tema «Magefølelsen kommer fra hjernen». Forsker og medisinsk filosof Bjørn Hoffmann vil i dette foredraget forsøke å peke på noen tanketilbøyeligheter og følelsesforføringer i vår omgang med teknologi, og på hvordan hjernen kan spille oss noen puss. Bjørn Hoffmann, han er professor i medisinsk filosofi og etikk ved Institutt for helsevitenskap her ved NTNU i Gjøvik, og ved Senter for medisinsk etikk ved Universitetet i Oslo. Og vi ser nå frem til en tankevekkende digital forskerlunsj, og det er mulig å stille Bjørn noen spørsmål i chatten. Jeg skal forsøke å videreformidle spørsmålet etterkant av foredraget hans. Så da gir jeg ordet videre til deg, Bjørn. Vær så god. Tusen takk. Vær hilset. Nå skal vi se om vi får opp bildene våre. Magefølelsen kommer fra hjernen. Det høres jo litt merkelig ut, men vi er jo vant til å tenke om magefølelsen og styres av magefølelsen i mange ting. Mange av beslutningene våre i hverdagen er på mange vis styrt fra magen, som man som regel sier. Vi snakker om at vi har sommerfugler i magen. Om man snakker om forelskelse, så kjenner man det godt i magen. Og viktige beslutninger blir ofte tatt på bakgrunn av magefølelsen. Eller noen vil si at det kanskje sitter egentlig i hjertet eller andre steder. I hvert fall i kroppen på et eller annet vis. Og jeg tenkte vi skulle starte da med å forundre oss litt over akkurat det. Man snakker om klump i magen, men vi snakker også om klump i halsen, så hvor er nå egentlig disse her sommerfuglene og klumpene? Hvor er egentlig magefølelsen hen? Det tenker jeg er et viktig spørsmål å ta rede på i utgangspunktet. Magefølelsen er ofte knyttet til intuisjon, og Albert Einstein har sagt noe veldig fornuftig om intuisjon. Han sa det eneste av viktig og virkelig verdi er intuisjonen, så han legger stor vekt på intuisjonen. Intuisjonen var viktig for han som forsker og vitenskapsmann. Så intuisjon, magefølelse, er av stor betydning for oss mennesker. Jeg må forsøke å avgrense dette. Jeg fant denne boken jeg forberedte dette. Den handler om urolig mage og irritabel tarm under titlen «Magefølelse». Og da må jeg bare avgrense at ja, det jeg skal snakke om handler ikke om urolig mage og irritabel tarm. Men kanskje gjør det litt allikevel, i hvert fall litt mer sånn indirekte forstått. Det som en del forskning de siste årene har sett, at det er en klar forbindelse mellom hjernen og magen, det vil si tarmene. Så det er et visst sånn hold for å snakke om magefølelsen, når man snakker om mage-hjerne-aksen og forbindelsen mellom de. Så det er viktig, og det er rimelig godt belagt. Andre snakker om da at ja, men tarmen har sitt eget nervesystem, og at dette nervesystemet er koblet til hjernen på ulike måter. Og man snakker også om, er det en slags intelligens i buken? Og som dere ser, så er det kommet ut en del bøker om dette. Man har på en måte oppdaget denne koblingen mellom hjernen og tarmen, og sett at ja, men her foregår det ting som man ikke har tenkt på tidligere. Og så har man sett at ja, man kanskje har stress og depresjon, noe med ubalanse i tarmbakteriene å gjøre. Er det noen som på en måte har studert? Og andre har lagt vekt på det at ja, men det er så mange nerver i tarmene, så de utgjør på et vis sitt eget nervesystem. Og noen har trukket det enda lenger og snakker om at ja, men det finnes det er nesten som at magen har en bitteliten hjerne. Jeg skal se litt grann på det om et øyeblikk. Men denne vekten på magefølelsen har da fått noen til å snakke om at ja, men du må trene opp magefølelsen din. Og her kommer noen fysiske råd som jeg fant også i forberedelsene til dette.
Og andre har på en måte spesialisert seg til å forklare når det vi kan stole på magefølelsen, og når vi ikke kan gjøre det. Av de som stoler på, eller mener at vi kan stole på magefølelsen, så har de gått så langt, i alle fall i forskningsformidling, til å hevde at det en slags ekstra hjerne i menneskekroppen, i magen. Jeg tror en del forskere vil slite litt med å finne denne ekstra hjernen, men det henspeiler jo da på det faktum at vi har veldig mange nerveceller i mageregionen. Og så er spørsmålet, hvordan arter dette seg? Altså, magefølelsen er en sånn umiddelbar følelse, men hva hvis det går imot hvordan vi ellers oppfatter verden, og hvordan vi tenker at vi bør eksempelvis handle? Det er et interessant spørsmål. Men jeg tror det er forholdsvis bred enighet om at veldig mye av dette er knyttet til hjernen. Også det som vi oppfatter normalt å være magefølelsen når det kribler i magen, eller det er sommerfull i magen, så er det knyttet til hjernen på et eller annet vis, og signalene går tilbake til hjernen, og opprinnelsen er der. Så Kaja Nordengen hadde helt rett i titlen sin, at hjernen er stjernen. Men det jeg skal forsøke å se litt nærmere på, det er at hjernen er ikke bare stjernen, eller i hvert fall hvis den er en stjerne, så er den i hvert fall en delvis fallen stjerne. Så kanskje er det noe mer med at selv om hjernen er stjernen, så må vi ta og kikke litt nærmere på denne stjernen, og kanskje er den ikke så blank som vi liker å tro i andre sammenhenger. En av de forskerne som har sett mye på hvordan vi tenker og handler og beslutter og tar beslutninger raskt, er Daniel Kahneman. Han har vært atferdspsykolog, atferdsøkonom, og hans veldig viktige poeng og budskap gjennom mange tiår med forskning er at magefølelsen den lurer oss, hjernen lurer oss. Og det vi har forsket på ved NTNU er også litt av det. Det som Kahneman tar opp som poeng, det er at hjernen har på et vis to ulike systemer. Et som er veldig raskt, og et som er mye langsommere og treigere. Det som man kaller for system 1 er det som på en måte går på automatikk, altså vi tar beslutninger veldig raskt, det har med intuisjon å gjøre, og i dette tilfellet så kan vi si at det er det som på et vis representerer, eller det vi ofte kaller for magefølelsen. Men i tillegg så har vi et mye saktere system, som er mye mer overveid, mye mer fokus, men det tar mye lengre tid. Og vi skal tenke grundig gjennom ting, så går det mye, mye tregere enn disse umiddelbare beslutningene som vi tar hele tiden. Så det vi har forsket litt på NTNU er det som vi kan kalle for tanketilbøyeligheter, altså hvordan vi tenker raskt i en del sammenhenger, og også følelsesforføringer, altså hvordan på en måte affeksjonen leder oss til visse konklusjoner, visse handlinger, visse adferdsmønster, som kanskje ikke er like godt begrunnet. Og her er bare en sånn liten oversikt over noen av de som vi har studert, og jeg skal bare trekke fram noen ganske få for å synliggjøre hva jeg mener med tanketilbøyeligheter og følelsesforføringer. Det som vi har studert særlig, da, det er hvordan fascinasjonen for teknologien kan få oss til å ta sånne raske og av og til forhastede beslutninger. Og det vi har sett særlig på, det er da ulike former for helseteknologi, og hvordan vi da bruker dette på godt og på vondt, og det er ingen tvil, og la meg si det og understreke det med en gang, det er ingen tvil om at veldig mange former for teknologi i helsetjenesten er helt livsnødvendige og veldig bra for oss, men det vi har studert er litt noen aspekter som ikke nødvendigvis er bra for oss. Det er viktig å få fram det at
Teknologien en stor velsignelse for oss i veldig mange sammenhenger, og særlig i helsesektoren. Men det vi har studert noen områder hvor det kanskje ikke bare til velsignelse for oss. Så la oss se på noen konkrete eksempler. Vi har en tendens til å tenke at ja, men tidlig bedre enn sent. Altså det å oppdage ting veldig tidlig, det veldig fornuftig for oss. Og det kan vi jo tenke oss i mange tilfeller av kreft, for eksempel. Hvis vi klarer å oppdage en kreftsvulst veldig tidlig, så det å komme til tidlig og behandle tidlig, vil være klokt framfor å oppdage og behandle det sent, slik at sykdommen får utbre seg og gjøre skade og være til plage og lidelse for oss. Og her et eksempel fra skjoldbruskkjertelen, og hvor man da kan hvor det danner seg knuter i skjoldbruskkjertelen, og hvor disse knutene kan oppdages med ultralyd. Og slike knuter kan da forårsake eksempelvis kreft. Så derfor er man opptatt av å følge disse. Og en sånn veldig naturlig måte å se på dette på, ja, men jo tidligere vi klarer å oppdage disse, jo bedre er det. Og selv om det stemmer for mange tilstander, og også mange kreftformer, så er det ikke nødvendigvis slik. Her har vi en kurve fra en studie som gjort i Sør-Korea, som startet veldig tidlig med å bruke ultralydundersøkelser for å finne slike knuter, og de ser at de startet sånn på slutten av 1990-tallet, så startet de å skrine og bruke ultralyd for å undersøke folk, og da undersøkte de veldig mange friske folk for å se om de har disse knutene eller forstadier til skjoldbruskkjertelkreft. Og som dere ser av figuren, så stiger forekomsten av det som da ble definert som skjoldbruskkjertelkreft, veldig kraftig. Og da tenkte jeg at ja, men det jo superbra, for her klarer man å oppdage veldig mange. Og da, hvis man oppdager det tidlig, sånn som vi tenker oss at det å oppdage det tidlig veldig bra, så burde man da se at når man oppdager det tidlig og får behandlet det tidlig, så burde dødeligheten av skjoldbruskkjertelkreft gå kraftig ned. Men ser dere den grønne kurven helt nederst? Den ser dere helt flat. Og hvis du hadde blåst opp den, så ville den fortsatt vært helt flat. Så det som interessant å merke seg her, at selv om vi da klarer å oppdage langt flere, og veldig mange av disse blir da behandlet, og det har også noen alvorlige konsekvenser å bli behandlet for dette, så ser du at dødeligheten er uforandret. Så da kan man stille spørsmål, hva er det egentlig som har skjedd her? Jo, vi har oppdaget noe som kanskje personene dør med og ikke av. Så det vi har gjort i praksis å gi dem en diagnose og behandlet dem, og også at de da må leve med virkningen av dette, blant annet mange av dem må ta medisiner og ha andre plager som følge av den behandlingen de fikk, men dødeligheten ikke redusert. Så vi har gjort folk syke uten at vi har oppnådd noe. Og igjen, det å oppdage ting tidlig ofte veldig bra, men ikke alltid. Og dette med å skrine eller undersøke for skjoldbruskkjertelkreft eller knuter i skjoldbruskkjertelen, det et eksempel på at det ikke alltid er slik at tidlig bedre enn sent. Så det et sånt eksempel på hvordan hjernen, og for den saks skyld magefølelsen, kan spille oss et puss, for det lett å tenke seg at ja, men det må jo være lurt å komme inn tidlig framfor å komme inn sent. Så det var et eksempel. Et annet eksempel fra en spennende studie som ble gjort for noen år tilbake. Der lurte de litt på hvordan det med disse menneskene som blir veldig, veldig gamle iblant oss. Så da undersøkte de som ble over 110 år eller eldre. Og så tenkte de at kanskje har de noen sånn spesiell gensammensetning, disse menneskene. Så da gjorde de studier av disse og fant ut men hvilke gener det som gjør at folk blir veldig gamle. Og da iblant disse så fant de noe som var veldig interessant. De fant at noen av de, og da særlig noen enkelte, hadde noen mutasjoner som koda for hjertefeil. Og det var jo veldig interessant.
For der hadde man noen som hadde en hjertefeil, eller koda, eller hadde gener som kan gi en hjertefeil, men som hadde overlevd veldig, veldig lenge. De færreste oss regner vel med å leve til vi 110 år gamle, så dette var ganske interessant å observere. Og det betyr jo da i praksis at man har det at disse ikke har blitt undersøkt tidlig, har gjort at de har vært reddet fra 110 år med sykdom. Så dette er bare nok et eksempel på det å tenke at ja, men jo tidligere vi undersøker, og jo mer vi undersøker folk, jo bedre er det. Og det er ikke alltid slik at jo mer vi undersøker, jo bedre er det. Denne hangen som vi har til å tro at tidlig er bra, mer er bra, den henger sammen med andre sånne måter som vi kan komme til å lure oss selv på. Vi tenker at det nyeste er det bedre, det største er det bedre, og det raskeste er det beste. Og vi skal se på noen sånne andre effekter som er interessante å studere. En sånn tendens som vi har, det er at vi tror at avansert er bedre enn enkelt. Jo mer vi får undersøkt, og særlig hvis vi får undersøkt med veldig avansert bildeteknologi, så har vi en tendens til å tro at ja, men da er de svarene som vi får, de er sannere hvis vi får de fra avansert teknologi. Så det å gjøre en fysisk undersøkelse, det tenker jeg at ja, men det kan det være godt nok? Nei, vi vil gjerne at de undersøker med blodprøver, eller at de undersøker oss på røntgen, eller sender oss til MR, eller gjør mer avanserte undersøkelser. Og det er klart, ofte så er det slik at mer avansert teknologi kan oppdage mer og alvorlige ting som en enkel undersøkelse kanskje ikke kan gjøre, men ikke alltid. Og en av utfordringene som vi har er at når vi undersøker ting med veldig avanserte metoder, så kan vi finne mange ting som kan se ut som om det er avvik fra normal funksjon, eller det kan, hvis vi undersøker ryggen vår for eksempel med en MR, så kan det ligge gamle prolapser der som kanskje ikke betyr noe lenger, men når vi oppdager det, så kan vi bli urolige for dette. Så det å undersøke noe med avanserte metoder kan absolutt ha mye for seg, men det er ikke slik at det alltid har noe for seg, eller at det bedrer resultatene, og særlig med tanke på slike ting, altså helsen, overlevelse og sykelighet. Ofte så kan man da gjøre tilfeldige funn som følges opp av nye og kanskje plagsomme undersøkelser. Så det er ikke helt åpenbart at det alltid er bedre å bruke de mer avanserte metodene enn de enkle metodene. Noen ganger så kan de enkle metodene faktisk være bedre for oss. Jeg har studert litt på hvordan tenker man seg at fremtiden blir, og da særlig den teknologiske fremtiden i helsetjenesten, og her ser dere et eksempel på det. Her liksom ser man for seg at man får inn data fra veldig mange hold. Man har avanserte analyseprogrammer og kan bruke maskinlæring og kunstig intelligens for å fremskaffe data for den enkelte, og hva som da kan være den beste diagnosen, eller hva som er riktig diagnose og den beste behandlingen for den enkelte. Kan dere se noe som er litt underlig i dette bildet? Dere ser det veldig mange avanserte analysemetoder, og skjermen virker veldig avansert. Det som jeg lurer på er litt hva dette instrumentet der gjør for noe i denne sammenhengen. Det ser ut som vi har veldig sånne klare visjoner for fremtiden, men noe og noen former for særlig symboltunge teknologier ser ut som vi tar med oss i visjonene for fremtiden. Det synes jeg er ganske interessant å observere. En annen slik tanketilbøyelighet er at vi tror at mye er bedre enn lite. Og det gjelder jo mange sider av livet, at vi tenker at ja, det er bra å være litt sikker på at dette går bra nok. La oss gi en god dose, la oss være helt sikker på at vi gir nok behandling, eller at vi undersøker nok. Og det er nok en tanketilbøyelighet som kan ha mye for seg i veldig mange situasjoner, men det er ikke alltid slik. Og det er særlig bivirkninger som man da er opptatt av, at det ikke skal få
for stor påvirkning eller betydning eller skade på pasienter. Så mye er ikke alltid bedre enn lite. Det er mange eksempler på det ellers i dagliglivet også. Så denne tankebevegeligheten tror jeg vi godt kan være litt kritisk overfor. Jeg har vært heldig å forelese en del i Sverige, og de skjønner ikke dette med mye er bedre enn lite før jeg viser dette bildet, og da er de helt med. Men for filosofer så er dette et problem, fordi det å si at mye er bedre, det er en slags kortslutning rent filosofisk, for da sier man at det altså mer har med kvantitet å gjøre, og bedre har med kvalitet å gjøre. Og da slutter man fra det kvantitative til det kvalitative, og da foretar man en kategorisk mistak eller en feilslutning. Så også sånn rent logisk så er det problemet med å slutte fra mye er bedre enn lite. Det er klart mange vil si at jo, men mye penger er jo åpenbart bedre enn lite penger. Men prøv å tenke litt nøye gjennom det. Er det alltid slik at mye er bedre enn lite? I helsetjenesten så kan det selvfølgelig være slik, men det er ikke nødvendigvis alltid slik. En annen slik tanketendens som ofte fremkommer i helsetjenesten, men også andre steder og i andre sammenhenger i livet, det er at vi tenker at det er bedre å gjøre noe enn ikke å gjøre noe. På doktorskolen i gamle dager så lærte jeg et latinsk uttrykk som heter ut aliquid fiat. Det betyr noe i retning av at vi gjør noe for at noe skal skje. Det som er interessant å merke seg er at for mange profesjoner så er det jo handlingen som definerer profesjonen, så det at vi på en måte handler styrker vår faglige identitet, så det er ikke så veldig vanskelig å tenke seg at det virker naturlig at man skal gjøre noe, men noen ganger så kan jo situasjonen være håpløs, og de mulighetene vi har for å gjøre noe er mer skadelige enn nytten av de. Og det har vi jo da sett under den pandemien som har rammet oss nå, at det har vært store og til dels veldig opphetede diskusjoner om at ja, men er det vi gjør, er det nå egentlig klokt? Er de medikamentene som vi tester ut, er de bedre for folk, eller er de faktisk mer til skade enn til nytte? Og det går litt tilbake til dette, at vi har en tro at det er bedre å gjøre noe enn ikke å gjøre noe. Men som ellers i livet, så er det ikke alltid slik at det er bedre å gjøre noe enn ikke å gjøre noe. Dette knytter an til det som i mange sammenhenger kalles mulighetenes imperativ, altså at vi har en tilbøyelighet til å tenke at ja, men når noe er mulig, så bør vi faktisk gjøre det. Når en tjeneste eksempelvis er tilgjengelig, så blir den brukt. I helsetjenesteforskning så kalles det ofte for Rømers lov, og den går som følger. Built bed is a filled bed, altså har man laget en sykehusavdeling eller laget en sykehusseng, så blir den fylt av pasienter, helt uavhengig nærmest av behovet. Jeg har hatt gleden av å jobbe sammen med en del radiologer, altså de som undersøker og gransker røntgenbilder, og de som mange kloke radiologer gjenkjenner dette fra sitt felt, og de kritiske sier at ja, men vi har en sånn, et ordtak som sier scan because you can. Det er det mange som gjør, så her må vi på en måte ta oss litt på tak og tenke at ja, men trenger vi egentlig å undersøke dette? Dette knytter også an til en annen tanketilbøyelighet som vi har, og den er jo kanskje også like mye affektiv, det vil si at det er knyttet til følelser. Fordi veldig mange er redde for å overse ting, og de er mer redde for å overse eksempelvis sykdommer enn å overdrive, det vil si å overbehandle. Så en del undersøkelser, det er mange studier som vi har sett på, de viser at man ikke sjelden undersøker og behandler for sikkerhets skyld. Man er altså redd for å overse noe fremfor å overdrive. Og det er en sånn tilbøyelighet. Den kan jo komme både fra den
kognitive siden, altså fra tankesiden, men også fra den affektive siden, det vil si følelsessiden hos oss, at vi er redde, vi synes det er ubehagelig, rett og slett, å overse noe. Og det går mot vår faglige integritet. Så derfor er det ofte slik at man på en måte ikke gir seg i første motbakke eller i første sving. Man prøver alle muligheter, og kanskje av og til også etter at det ikke er klokt å fortsette. Så har vi en annen effekt som er interessant, og det er at hvis det er kult, så er det viktig. Altså hvis det er noe som har stor status, er spennende å gjøre, gir ny informasjon som virker spennende, ja, så er dette viktig og av stor betydning. Og det er klart veldig mange av de tingene vi har funnet ut opp gjennom historien, har jo vært slik at avanserte ting gir oss viktig informasjon, og også viktige og nye behandlingsmåter. Men det er ikke noen automatikk i det at noe er nytt og avansert, som vi har vært inne på, og at det faktisk er relevant for behandlingen. Så noen har snakket om det som på engelsk kalles the boys and toys effect, altså det at man finner og bruker ulike former for også helseteknologi som en slags teknologisk leketøy, altså at det er spennende å bruke mer enn det kanskje er nyttig. Og det etter hvert klassiske eksempelet på dette ser vi i robotkirurgi, som har bredt om seg, og tanken bak det virker veldig, veldig logisk. Fordi her tenker man at her kan operatører, som dere ser av bildet, kan operatørene sitte og styre instrumentene, som da styres av roboter, like i nærheten. Og bevegelsene, altså alle mulige skjelvinger og feilposisjoneringer, det kan på en måte filtreres bort, sånn at roboten blir mye mer nøyaktig. Og du kan også omsette bevegelsene sånn at du har litt større bevegelser i hånden enn du faktisk har i operasjonssåret til pasienten. Og det er klart at det burde da kunne øke presisjonen til kirurgen ved å bruke en slik kirurgirobot. Og det burde da, helt logisk, gi bedre resultater. Men det interessante er, for en del type operasjoner, så viser det seg at det gir ikke noe redusert dødelighet eller redusert sykelighet ved å bruke disse typene veldig avansert teknologi. Og da kan man spørre hvorfor bruker vi det jo da? Og svaret vil nok fra en del være at ja, men det er fordi det er kult, det er en sånn form for tanketilbøyelighet vi har, nemlig at jo mer avansert, jo kulere det er, jo høyere status det har, jo mer prestisje det gir i fagmiljøet, men også utenfor, jo riktigere og bedre er denne behandlingsformen. Men dette bare som et eksempel på at det ikke nødvendigvis er sånn. Det kan være sånn, men det er ikke sånn. Så disse tanketilbøyelighetene må vi da måtte ta høyde for og undersøke, ja, når er det faktisk klokt å bruke denne typen teknologi. Så har vi også en annen effekt, den kan vi kalle superstar-effekten. Dette er Paolo Macchiarini. Han jobbet ved Karolinska Institutet og brukte slike plastrør som erstatning for deler av luftrøret, blant annet hos folk. Og han sprayet disse, eller badet de, i stamceller fra pasientene, og publiserte veldig sånn lovende resultater for dette. Men så viste det seg at det var bare forskningsjuks. Men det gikk veldig lenge før man da klarte å avsløre dette. Så når man har tro på noen som er veldig flinke, og som fremstår som veldig flinke, så tar det lang tid før man tenker seg kritisk om og ser, ja, men blir pasientene rent faktisk bra av dette? Og i dette tilfellet her så endte det tragisk for faktisk flere pasienter.
Og så har vi da en annen tendens, en tanketilbøyelighet, og det å tenke at ja, men det bedre å vite enn ikke å vite. Tenk på alle de testene du kan ta nå. Det å undersøke seg virker veldig fornuftig for å få vite mest mulig om din egen helse, for å kunne passe på deg selv, for eksempel. Og det klart, for mange undersøkelser så kan det være klokt, men det finnes noen store sånne kunnskapsoppsummeringer som viser at ja, men det å gå til en vanlig helsesjekk, det faktisk ikke så veldig fornuftig, for det gir ikke bedre helse til folk. Og nå som vi får en masse nye tester, for eksempel av biomarkører i blod, eller i spytt, eller i urin, eller avføring, så kan man forutse og oppdage sykdommer og forstadier til sykdom. Eksempelvis så kan man nå ta en blodprøve som med ganske stor nøyaktighet kan forutse om du vil få Alzheimers sykdom 10 år fram i tid. Og da jo spørsmålet, ja, vil du ta en sånn test? Og hva hvis den testen positiv? Det vil si at testen indikerer at du er stor sannsynlighet for at du får Alzheimers sykdom om eksempelvis 10 år. Hva gjør du da? Tenk nøye gjennom, vil jeg tatt den testen? Kanskje er det noen ganger bedre ikke å vite enn å vite. Og så har vi da en veldig enkel tanke til bølget, som kanskje rammer veldig mange av oss, og det at det nye er bedre enn det gamle. Nye ting, nye metoder, nye biler er bedre enn gamle. Vi har en tendens til å tenke sånn, og vi erfarer jo veldig mange ting, men det ikke alltid slik i helsetjenesten heller. Så her kan vi kalle dette for en form for det nyes imperativ, altså vi argumenterer ut fra at noe nytt, så det bra. Og igjen, sånn som med det at nye bedre enn lite, så foretar vi der en feilslutning, for det at noe nytt en sånn temporært fenomen, altså det tidsbasert fenomen, men det behøver selvfølgelig ikke å si noe om det kvalitative, nemlig at vi går fra kvantitet tid til kvalitet, hvorvidt noe bedre. Det det helt andre kriterier for, så da må vi virkelig undersøke om det faktisk bedre. Så slutte helt automatisk ved at noe nytt til at det bedre, er en feilslutning. Og så har vi noen andre tendenser, og det at det målte bedre enn det fortalte. Hvis en tenker ikke mer enn 200 år tilbake i tid, så var det som legen og helsepersonell hadde å hjelpe seg med, det var samtalen. Pasienten fortalte om sine symptomer, og helsepersonell forsøkte da ut fra de fortellingene å finne ut hva var det egentlig som feilte personen. Så, men fra 1816 og fremover, 1816 ble stetoskopet oppfunnet, litt før det også så begynte man å undersøke pasienter ved å ta og lytte på dem, og så kom stetoskopet i 1816. René Lenec i Paris, og så utviklet på en måte instrumentene seg, og med instrumentene så utviklet det seg en mulighet til å måle og undersøke på helt andre måter, som var uavhengig av pasientens fortelling, som har gjort at vi har tenkt at ja, men det bedre å måle enn å høre. Og det klart at i mange sammenhenger så målingene veldig viktige for oss, men noen ganger så er det også lurt å lytte til pasientene. Og ikke bare det at vi har en tendens til å tenke at det vi måler bedre enn det vi hører, men det også sånn at det vi ser viktigere og riktigere enn det vi måler. Og det derfor avbildningsteknologier har fått så stor betydning i vår tid. Så det bringer oss tilbake til oversikten over tanketilbøyeligheter og også følelsesforføringer, altså hvordan vi ledes. Og her kan vi godt tenke oss at ja, men det magefølelsen oss som forleder oss. Jeg tror det meste av forskningen antyder at magefølelsen faktisk også styrt av hjernen. Men poenget da at hjernen ikke ufeilbarlig. Så vi har en tendens til å la oss lede av
hjernen, og da særlig hjernens system 1, altså det raske systemet. Vi trekker kanskje noen ganger litt forhastede beslutninger. Og det jeg her har forsøkt å gjøre er å vise noen helt sånn konkrete eksempler fra helsetjenesten, hvor vi kan ha en tendens til å trekke slike forhastede slutninger. Og noe av dette kan jo da knyttes til vår fascinasjon for teknologi. Altså, teknologien har jo hjulpet oss på så mange områder opp gjennom historien, at det at vi fascineres av teknologiens muligheter kanskje ikke er så underlig. Men hvis vi ser litt sånn evolusjonsbiologisk på det, så er det jo litt interessant. Altså, fordi magefølelsen, eller den raske slutningsevnen som vi har, den raske delen av hjernen, system 1, det er jo utviklet gjennom evolusjon for å gjøre oss til mer effektive beslutningstakere. Så grunnen til at vi handler raskt og på impuls i en del sammenhenger, er jo fordi vi ikke har tid til å reflektere og tenke grundig gjennom alt mulig. Men da kan vi jo tenke at, ja, men er det sånn at teknologien har spilt en viss rolle i det? Var det effektivt for bonden å bli mer opptatt av plogen enn av plantene? Eller er det sånn at bønder med de store og de største og de mest skinnende og prangende traktorene, er det som får de beste partnerne? Er det det som ligger bak denne fascinasjonen for teknologien, som da kan være en sånn form for kortslutning eller rask slutning? Eller er det oppmerksomheten på midlene eller overtroen knyttet til midlenes evner som har gitt oss en evolusjonær fordel? Det er jo noe som vi da kan ta med oss i, og grunne over og ta med i diskusjonen videre. Eller er det bare i unntakene at tanketilbøyelighetene tar feil, at det å tenke at mye er bedre enn lite, det stemmer i de aller, aller fleste tilfellene i livet, så da må vi akseptere at vi av og til tar feil. Er det sånn det fungerer? Det tenker jeg er viktig spørsmål å reflektere over. Så, hvis vi skal oppsummere det som jeg har forsøkt å formidle så langt, så kan vi si at selv om magefølelsen eller intuisjonen er til stor hjelp for oss i dagliglivet, så er det likevel klokt å vurdere den kritisk. Og grunnen til det er jo at vi tar feil i en del sammenhenger, så det å tenke seg godt om, det er alltid klokt. Magefølelsen, i hvert fall forskning så langt, antyder nok at magefølelsen fortsatt kommer fra hjernen og er nært knyttet til hjernen. Men som vi har sett, så kan hjernen også lure oss. Så derfor må vi granske både hjerte, nyrer og ikke minst hjernen, og tenke grundig gjennom hva vi gjør. Og jeg tenker i helsetjenesten, hvor vi har med sårbare og lidende mennesker å gjøre, så er det ekstra viktig at vi tenker nøye om hvordan vi handler, og at vi ikke alltid handler på impuls, men at vi er veldig tenker grundig gjennom de midlene og metodene som vi anvender. Så da kan jeg avslutte denne presentasjonen, og så håper jeg at det er noen kloke spørsmål og kommentarer fra dere som hører på. Tusen takk for et veldig interessant foredrag, Bjørn. Jeg skal innrømme at i forkant av dette foredraget her, så googlet jeg magefølelsen. Og da dukket det opp med veldig mye spennende. Ikke alt var forskningsbasert. En overskrift som dukket opp var «Stol på magefølelsen. Tar du den på alvor, får du et mer effektivt og spennende liv». Og så... Jeg har jo skjønt at vi må granske magefølelsen og bruke hjernen i løpet av det du nå snakket om. Men jeg lurer på om det er noen kjønnsforskjeller som det dukket opp i forskningen knyttet til det. For det var det også, sto det også ganske mye om under knyttet til magefølelsen. Ja, nå er jo ikke jeg hverken mage- eller hjerneforsker, så jeg skal være veldig forsiktig med å si så mye om det. Men helt sånn konkret så finnes det ganske mye om forskning på forskjellen på hjerner til kvinner og menn. Det skal ikke jeg oppsummere, men det som vi vet om teknologi og
teknologi og kjønn, så vet vi en god del. Og denne effekten som jeg nevnte, som kalles boys and toys effekt, det er nok ikke helt tilfeldig at det heter boys and toys effekt. Det er ikke bare ordspillet som er viktig der, men det har nok også et kjønnsperspektiv ved dette. Men det som da selvfølgelig er interessant og viktig å diskutere er, ja, hvor mye av dette er innlært, hvor mye er kulturelt betinget, og hvor mye er biologisk eller genetisk for den saks skyld. Det får vi overlate til de som forsker på det, men i hvert fall hvis vi bare observerer det, så ser det ut til å være kjønnsforskjeller i hvert fall i fascinasjonen av teknologi. Men kanskje det jamner seg ut etter hvert. Det blir spennende å se. Tusen takk. Da ble jeg litt klokere der også. Tusen takk for et spennende foredrag, Bjørn. Du vil snart motta en konfekteske fra oss. Den kan nytes når hjernen og magen sier at det er tid for en belønningspause. Så takk til alle som deltok, og så ønsker jeg deg en fin dag videre.